Takk, president. Det oppstod en situasjon for en tid tilbake der arkivverket ble omtalt av både media og noen enkeltpersoner på en slik måte at det var ikke rart at det oppstod en del usikkerhet hos oss som politikere, og det er nok også bakgrunnen for dette forslaget som ligger her. Det har komiteen forståelse for. Men det som var oppfølgingen var jo at vi ba om en tilbakemelding fra departementet på hva dette var og hvordan det ville bli forhandlet, og det fikk vi veldig godt svar på. For det første ble det slått fast at her skulle det på plass en god prosess som involverte alle de som skulle involveres. Der skulle være nøye oppfølging, og dersom denne jobben endte opp i omfattende og strukturelle endringer, så ville det være en sak som Stortinget skulle ta stilling til. Det er et klart og greit svar, og den jobben vet jeg at de er i gang med og skal gjøres, og ingenting tilsier at dette er en stortingssak per i dag. Jeg har lyst til å takke komiteen for godt samarbeid, både i det å samle inn informasjon og konklusjonen etterpå. Komiteen er helt samlet i at dette er ikke noe som angår oss på Stortinget nå. Vi har tillit til at både arkivverket selv og i samarbeid med departement og politisk ledelse håndterer dette. I tillegg er det jo slik at de forslagene som da Senterpartiet delvis fremmer på nytt og kommer med tilleggsforslag til i dag, er upresise, for der bes det om at en skal opprettholde de regionale statsarkivene som egne institusjoner. De er jo ikke egne institusjoner, de er en del av arkivverket, da kan vi umulig opprettholde de som egne institusjoner. Så det er jo en direkte feil utgangspunkt for hele saken. Og videre så vil det jo være helt urimelig når de er i en prosess nå, at vi skulle gjøre vedtak slik det er foreslått i de videre forslagene fra Senterpartiet, om hvordan her skal være fordeling av arbeidsoppgaver og delegering av arbeidsoppgaver. Dette hører hjemme på et annet nivå, og derfor er det slik at komiteen avviser saken og ikke stiller seg bak forslagene.